En helt vanlig skoleklasse skal settes på prøve. Målet er å gjennomføre kodeløypa. Velkommen til kodeløypa, velkommen her til NTNU. På bare en dag skal de lære seg å kontrollere roboter og utvikle sitt eget spill, uten tidligere kunnskap om programmering. Dette er utfordringene. Kodeløypa er todelt. Første del av dagen blir du kjent med en interaktiv robot. Du kan programmere roboten til å reagere på lyd, lys eller berøring. Inni her så har vi brukt en Arduino, som i bunn og grunn er en liten PC. Utfordringen her er jo det å kommunisere med Arduinoen, den lille PC-en, gjennom sensorer. Verktøyet som brukes heter Scratch. Det gjør det mulig å skjønne de grunnleggende prinsippene for programmering uten å kunne så mye fra før. Scratch er et programmeringsspråk som gjør det lett å lære seg programmering. Scratch består av mange små blokker, litt sånn som Lego, som du kan sette sammen som du vil. Neste etappe i kodeløypa er spillprogrammering. Vanligvis kan det ta flere hundre mennesker flere år å utvikle et populært spill. Men Flappy Bird tok bare et par dager å lage, og har gjort utvikleren til mange millionær. I kodeløypa utfordres elevene til å lage sitt eget spill på bare en halv dag. Scratch er så lett at man rekker å lage et spill i løpet av en halv dag. Du kan velge å bruke figurene som er ferdig laget. Ellers, hvis du liker å tegne og være litt mer kreativ, så kan du lage dine egne figurer. Vi lager et ninja-spill hvor man skal hoppe på plattformer for å samle ninja-stjerner. Hvis man detter ut av skjermen, så er spillet ferdig. Scratch er åpent og gratis for alle. Så alle skoler som kommer hit vil kunne ta med seg alle prosjektene elevene har jobbet med, og vil kunne jobbe med dem videre på skolen. Er dette noe for din skole? Oppfordringen til alle 10.-klassinger er å melde seg på. Mer informasjon om påmelding finner du på www.ntnu.no/kodeløypa.